Ja, Kjetil, din dom etter kampen? Veldig blandet. Skaper mye sjanser i første omgangen. Bør skåre kanskje 5-6 mål i første omgang. Forsvarer oss dårlig. Taper for mye dueller i viktige posisjoner, sånn sett. Så det svinger veldig. Bunnivået blir for lavt, og så vi for lite effektive når vi har muligheten. Så blir det en andre omgang enn første omgang. Det blir mer kompakt, egentlig, fra begge lag. Så ja, og så gjør vi får ikke nok trykk på motstanderen når vi kommer med innlegg, altså det blir sånn nesten upresist, og så slipper til et klønete mål i tillegg, så men det treningskamp, så jeg ikke så bekymret for det, men det klart vi må heve oss mye på den fysiske biten, og spesielt i duellspillet, for det er vi som ligger igjen ofte. Men hvis vi ser bort ifra det her er kun den andre kampen. Det er jo tross alt framgang fra det vi så på Gran Canaria. Ja, altså første gangen vår i dag, den det er mye bra der. Vi har masse folk med fremover, og vi skårer to mål og burde skåret 5-6, som vi sa. Og så er vi ikke presis nok. Og så blir andre gangen, som vi sa, litt annerledes, så det er jo sånn det er av og til. Og så er inngangen til den kampen, vi skal ikke bruke som kunnskap, den er veldig spesiell for oss. Så det var viktig å få spilt den kampen her og få en del bilder og erfaring. Og når vi gjør ting riktig, så ser vi veldig skarpe ut. Og når vi ikke gjør ting riktig, så ser vi veldig svak ut. Så vi må prøve å få bedre på det. To muligheter til den neste uka. Nå kommer kampene tett. Ja, heldigvis. Vi trenger å spille kamper. Vi er snart inn i mars, og vi må skynde oss fort nå inn mot seriestart.